Ja, velkommen til dagens luke i Juleneko bibliotek. Da har jeg fått besøk av Susanna, barn og unge. Ja. Og hun skal hjelpe meg litt, for nå må vi ha en oppgave igjen. Og konkurransen, det kan du lese mer om på bloggen vår, opp i hjørnet der, helt opp til venstre. Men jeg har fått hjelp av Susanna, hun skal da komme med en oppgave for oss. Så ja, vær så god. Ja, takk for det. I dag vil vi gjerne ha titel på en bok. Og her kommer det noen stikkord. Boken ble skrevet i 2003. Handlingen foregår i 1990. Den foregår i Stavanger. Det er en ung mann på 17 år som går i 2. klasse på gymnaset. Han er ganske radikal, har masse meninger om mye. Han har en jentekjæreste, og han forelsker seg i en gutt. Den ble filmatisert i 2008, og ble veldig populær, fikk gode anmeldelser, og det var 175 000 som gikk på kino i Norge og så den filmen. Forfatteren er født i 1992, og han er fra Stavanger. Og han har skrevet flere bøker om denne unge mannen. Han har skrevet ganske mange bøker, både for ungdom og voksen. Og denne boken, den passer egentlig både for voksne og for ungdom. Og hva er titelen på boken? Det er den samme titelen som på filmen. Ja, det var jo en film som fikk mye oppmerksomhet, og boka har jo også egentlig fått ganske mye oppmerksomhet når den kom. Ja, absolutt. Og den har jo da blitt lest enda mer etter at filmen kom, selvfølgelig. Ikke sant. Ja. Så her bør det være mulighet til å greie den oppgaven. Man må kanskje undersøke litt. Det er kjempeflott. Men det er jo etter hvert veldig mange bøker som blir filmatisert. Typiske eksempel er jo Ringenes herre. Men du har tatt med deg litt andre, noen litt nyere også. Ja, vi har Marcus og Diana. Den er jo ikke helt ny, men det er en bok av Klaus Hagerup. Og der kom boken først selvfølgelig, og så kom filmen etterpå. Den handler om Marcus som ikke helt liker å være den han er, og som utgir seg for å være en annen, og skriver til forskjellige stjerner for å få autograf. Og så får han plutselig et problem, fordi det er en Hollywood-stjerne som heter Diana Mortensen, som gjerne vil ha kontakt med han. Så har vi en som sikkert veldig mange av dere har hørt om. Det er Stephanie Meyer, det er New Moon, og det er da boken het Under en ny måne. Så det er en som jeg har tatt med, som heter Lyntyven, som er en helt ny film som vi akkurat har fått inn til oss nå. Ja, for den er basert på en bok av Rick Riordan. Ja. Den har jeg faktisk sett, den filmen der. Ja, det var ålreit. Altså, jeg har ikke lest boka, men sett filmen, men jeg fikk lyst til å lese boka. Den ser veldig, veldig spennende ut, og det har vært masse utlånt. Ja. Og det er jo sånn at man kan låne filmer gratis på biblioteket, og de kan du låne i 7 dager. Ja. Og forlenge det med 3, er det ikke det? Eller 2? Du kan forlenge det, så du kan ha det i 7 dager en gang til. Akkurat. Ja. Så sånn er det. Ja, flott. Men da var det oppgaven vår, som dere da kan prøve å svare på. Og vi ønsker titelen på bok. Titelen på bok eller film, for det er samme titel. Ja. Tusen takk for at du ville komme, Susanna. Bare hyggelig. Da sier vi takk for i dag. Ha det godt. Takk for i dag. Ha det.